Tyri hans, som fikk kongsdattera til å le. Det var en gang en konge som hadde en datter. Hun var så vakker at hun var navngjeten både hvitt og brett. Men hun var så alvorlig av seg at hun aldri kunne le. Og så var hun så stor på det at hun sa nei til alle som kom og fridde til henne. Og ikke ville hun ha noen om de så var aldri så gille, enten det var prinser eller herremenn. Kongen var lei av dette for lenge siden, og syntes at hun kunne gifte seg hun som andre. Hun hadde ikke noe å vente etter, hun var gammel nok. Og rikere ble hun ikke heller, for halve riket skulle hun ha. Det var morsarven hennes. Så lot han lyse opp på kirkebakken både fort og snart, at den som kunne få datter hans til å le, han skulle ha henne og det halve kongeriket. Men var det noen som prøvde seg og ikke kunne få henne til, skulle de skjære 3 røde remmer av ryggen og strø salt i. Og det er sikkert at det ble mange såre rygger i det kongeriket. Det kom friere farene både fra syd og fra nord og fra øst og fra vest, og trodde det var ingen sak å få en kongsdatter til å le. Og rare karer var det også som kom. Men alle de apefantere var, og alle de apefynter de gjorde, så var kongsdattera like stø og alvorlig hun. Tett ved kongsgården bodde en mann som hadde 3 sønner. De fikk også spurt at kongen hadde lyst opp, at den som kunne få kongsdattera til å le, skulle få henne og halve kongeriket. Og den eldste ville i veien først, så strøk han av gårde. Og da han kom til kongsgården, sa han til kongen at han ville nok friste å få kongsdattera til å le. «Ja, det er vel nok», sa kongen, «men det kan visst lite nytte, min mann. For det har vært så mange her som har prøvd. Datteren min er så sorgfull at det ikke nytter, og jeg ville nødig at flere skulle komme i ulykke.» Men han Per mente det skulle nok nytte. Det kunne ikke være så farlig sak å få en kongsdatter til å le for ham, for de hadde ledd så mange ganger av ham, både fornemme og simple, da han tjente soldat og eksersjerte under Nils Fløyman og hermet etter ham. Så la han ut på tråkka utenfor vinduet til kongsdattera, og tok på eksersjere etter Nils Fløyman. Men det hjalp ikke. Kongsdattera var like stø og alvorlig. Så tok de ham og skar 3 brede rømmer av ryggen hans og strødde salt i. Da han vel var kommet hjem, ville den andre sønnen i veien. Han var skolemester, og en underlig figur til kar var det. Ja, han dro til kongsgården og sa han ville friste å få kongsdattera til å le. Han strøk ut på tråkka, der stilte han seg opp utenfor vinduet til kongsdattera, og han preket og messet og hermet etter 7 prester, og leste og sang etter 7 klokkere som hadde vært i bygda der. Kongen lo så han måtte holde seg i svalstolpen, og kongsdattera ville til å dra på smilen hun òg, men så var hun like stø og alvorlig igjen. Og så gikk det ikke bedre med Pål skolemester enn det hadde gått med Per soldat. Ja, for Per og Pål het de, må vite. De tok ham og skar 3 røde remmer av ryggen hans og strødde salt i, og så sendte de ham hjem igjen. Så ville den yngste i veien, og det var Tyri hans. Men brødrene lo og gjønte av ham og tedde ham de såre ryggene sine, og faren ville ikke gi ham lov, for han sa at det kunne ikke nyte for han, som ikke hadde noe vett. Ingenting kunne han, ingenting gjorde han. Han satt bare i peisen som en katt og grov i oska og spikket tyristykker. Men Tyri hans ga seg ikke. Han gnålte og gnog så lenge at det ble kjeigenålet hans, og til sist fikk han lov til å gå til kongsgården og friste lykken. Da han kom til kongsgården, sa han ikke at han ville få kongsdattera til å le, men han ba om tjeneste. Nei, de hadde ikke noe tjeneste til ham. Men Tyri hans ga seg ikke for det. De kunne visst ha bruk for en til å bære ved og vann til kokkjenta på en sånn storgård, sa han. Ja, det syntes kongen ikke kunne være så ulikt. Han var vel kjei av gnålet, han sa nå. Og så skulle Tyri hans få lov til å være der og bære ved og vann til kokkjenta. En dag han skulle hente vann i bekken, fikk han se en stor fisk som sto under en gammel furerot som vannet hadde skåret jorda unna. Han satte bøtta så sakte og forsiktig under fisken og fikk den opp. Men da han skulle gå hjem til kongsgården, møtte han en gammel kjerring som leide gullgås. «God dag, bestemor», sa Tyri hans. «Det var en ven fugl du har. Og så gilde fjør, da. Det lyser av dem lang vei. Hadde en sånne fjør, kunne en slippe å spikke tyristikker», sa han. Kjerringa syntes vel så godt om fisken hans hadde i bøtta si, og sa at ville han gi henne fisken, skulle han få gullgåsa,
og den var sånn at når noen rørte ved den, ble han hengende fast. Bare en sa, «Vil du være med, så heng på!» «Ja, det bytte ville tydelig hans hjerne gjøre. Ful er vel så bra som fisk», sa han ved seg selv. «Er den sånn som du sier, kan jeg gjerne bruke den til fiskekrok», sa han til kjæringa, «og var vel fornøyd med gåsa.» Han hadde ikke gått langt før han møtte en kjæring som syntes at gullgåsa var så fin at hun måtte bort og kramse på den. Hun gjorde seg så søt og lekker og sa, «Kyrie Hans, kan jeg få klappe den vene gullgåsa di?» «Kan så», sa Kyrie Hans, «men du må ikke nappe fjøret av henne.» I det samme hun klappet på fuglen, sa han, «Vil du være med, så heng på!» Kjæringa slet og rev, men hun måtte henge med enten hun ville eller ikke. Og Tyri hans gikk framover, som han var alene med gullgåsa. Da han hadde gått et stykke til, traff han en mann som hadde noe uttalt med kjæringa for et spikk hun hadde gjort ham. Da han så at hun stridde så hardt for å bli fri, og skjønte hun hang så vel fast, syntes han trygt han kunne gi henne en dult til takk for sist, og så spente han til kjæringa med den ene foten. «Vil du være med, så heng på», sa Tyri hans. Og mannen måtte følge med og hinke på ett bein, enten han ville eller ikke. Og når han rev og slet og ville løs, var det enda verre, for da var han ferdig til å dette baklengs rett som det var. Nå gikk det et godt stykke, til de kom bortimot kongsgården. Der møtte de smeden til kongen. Han skulle til smia og hadde en stor smietang i handa. Denne smeden var en gap, som støtt var full av leven og fantestreker, og da han så dette følge komme hoppen og hinkene, lo han først så han stod tvikroket, men så sa han, «Det er nok en ny gåseflokk prinsessa skal ha det der. Jeg skal tro hvem som er gasse og hvem som er gåsa dem. Det må være gassen som rugger i forveien. Gåsa, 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 gåsa», lukket han og kastet med hana, som om han strødde korn for gjessene. Men flokken stanset ikke. Kjæringa og mannen så bare arg på smeden fordi han gjorde narr av dem. Så sa smeden, «Det skulle være artig å holde hele gåseflokken så mange de er.» For han var en sterk mann. Og så tok han tak med smietanga i baken på den gamle mannen, og han både skrek og vred seg, men Tyri han sa, «Vil du være med, så heng på!» Så måtte smeden også med. Han slo kryl på ryggen, tok spentak i bakken og ville løs. Men det hjalp ikke. Han satt så fast som han var skrudd inn i det store skruestedet i smia, og enten han ville eller ikke, måtte han danse med. Da de kom fram mot kongsgården, for gårdshunden imot dem og gjødde, så det var skrubb eller langfant. Og da kongsdattera skulle se ut gjennom vinduet, hva som var på fære, og fikk se dette taterfølge, satte hun i å le. Men Tyre hans var ikke fornøyd med det. «Bi litt, skal hun nok få latterdøra bedre opp», sa han, og gjorde en vending bakom kongsgården med følge sitt. Da de kom forbi kjøkkenet, stod døra oppe, og kokka holdt akkurat på å koke graut. Men da hun fikk se Tyri hans og flokken, kom hun faren ut i døra, med tvaren i den ene handa, og kokkesleiva full med rykende graut i den andre, og lo så hun ristet. Og da hun fikk se at smeden var med, slo hun seg på låret, og satte i å storle. Men da hun hadde ledd riktig ut, syntes hun også at gullgåsa var så fin at hun måtte bort og klappe den. «Tyri hans! Tyri hans!» skrek hun og kom løpende etter med grautsleiva i neven. «Får jeg lov til å klappe den vene fuglen du har?» «La henne heller klappe meg», sa smeden. «Kan så», sa Tyri hans. Men da kokka hørte det, ble hun sint. «Hva er det du sier?» skrek hun og drev til smeden med grautsleiva. «Vil du være med, så heng på», sa Tyri hans. Så satt hun fast hun også, og alt hun skjemte, og alt hun slet og rev, og så vill hun var, så måtte hun hinke med. Men da de kom utenfor vinduet til kongsdattera, stod hun og ventet på dem, og da hun så de hadde fått med kokka, både med grautsleiv og tvare, slo hun opp hele latterøra og lo, så kongen måtte stø henne. Så fikk Tyri hans prinsessa og halve kongeriket, og bryllup holdt de så det både hørtes og spurtes.